Hei alle sammen, og velkommen til Norwegian Connect. I dag skal vi lære nye norske ord gjennom enkle hverdagshistorier. Vi skal lese, oversette og se på viktige ord sammen. Er dere klare? La oss sette i gang. En travel morgen. Jonas våkner klokka 6. Han er veldig trøtt. Han står opp og går til kjøkkenet. Han trenger kaffe. Jonas drikker 2 kopper kaffe og spiser brød med ost. Etterpå pusser han tennene. Nå har han dårlig tid. Han må løpe til bussen. Bussen kommer, og Jonas er glad. Han rekker jobben akkurat i tide. Viktige ord. Trøtt. Betydning når du vil sove mer. Eksempel: Jeg er alltid trøtt om mandagen. Å pusse. Å vaske tennene med en tannbørste. Du må pusse tennene hver kveld. Å løpe. Å gå veldig fort. Vi må løpe for å rekke toget. Å rekke. Å komme frem før det er for sent. Jeg håper jeg rekker møtet klokka 9. På kafé i Oslo. Maria og Tina er venner. De møtes på en kafé i sentrum. Det er koselig der. Maria er sulten, så hun ser på menyen. Hva vil du ha? Spør Tina. Jeg vil ha en stor kaffe og en kanelbolle, sier Maria. De går til kassen for å bestille. Servitøren er hyggelig. Maria betaler med kort. De sitter og snakker i 2 timer. Viktige ord. Koselig. Hyggelig, varmt og fint. Det er veldig koselig hjemme hos deg. En meny. En liste over mat og drikke man kan kjøpe. Kan jeg få se menyen, takk? Å bestille. Og si til servitøren hva du vil kjøpe. Jeg er klar til å bestille nå. Kort. Bankkort. Et stykke plass du bruker til å betale med. Tar dere kort eller kontanter? Tur i skogen. Det er søndag. Solen skinner, men det er litt kjølig ute. Lars og hunden hans, Balder, skal gå en tur i skogen. Lars tar på seg en varm jakke og lue. De går på en fin sti. Balder lukter på trærne. Plutselig ser de et ekorn. Balder bjeffer, men Lars sier nei. De stopper og spiser niste på en benk. Det er en fin dag. Viktige ord. Kjølig. Betydning: litt kaldt, men ikke iskaldt. Eksempel: Det er friskt og kjølig ute i dag. En lue. Klær du har på hodet når det er kaldt. Husk å ta på deg lue før du går ut. En sti. En liten vei i skogen som folk går på. Vi følger en smal sti opp fjellet. Niste. Mat du tar med deg hjemmefra, har du med deg niste til turen?
På matbutikken. Erik skal lage middag. Han går på butikken. Han tar en kurv ved inngangen. Erik trenger grønnsaker, melk og laks. Laks er litt dyrt, men han liker det godt. Han finner også brød som er på tilbud. Erik går til kassen. Vil du ha en pose? Spør mannen i kassen. Ja, takk, sier Erik. Han betaler og går hjem. Viktige ord. En kurv. Betydning. En ting du bærer maten i når du handler. Eksempel. Jeg skal bare ha litt mat, så jeg tar en kurv. Dyrt. Når noe koster mye penger. Det er dyrt å bo i Oslo. Et tilbud. Når prisen er lavere enn vanlig. Salg. Se her. Det er tilbud på sjokolade. En pose. Noe du bærer varene hjem i plast eller papir. Trenger du pose, eller har du med sekk? En tur med toget. Sara skal besøke mormor i Bergen. Hun kjøper en billett på telefonen sin i Viapen. Toget står på perrongen. Sara går inn og finner et ledig sete ved vinduet. Toget kjører forbi fjell og vann. Det er en fantastisk utsikt. Etter en time kommer konduktøren for å sjekke billetten. Sara smiler og viser telefonen. Viktige ord. En billett. Betydning. Et papir eller bevis på at du har betalt for reisen. Eksempel. Du må kjøpe billett før du går på bussen. En perrong. Stedet der du venter på toget. Toget til Drammen går fra perrong 3. Et sete. En plass der du kan sitte. Er dette setet ledig? Utsikt. Det du kan se ute fra vinduet. Hotellet har fin utsikt over havet. Den nye naboen. Thomas bor i en leilighet. I dag møter han en ny mann i gangen. Hei, sier Thomas. Er du den nye naboen? Ja, hei. Jeg heter Ali. Jeg flyttet inn i går, sier mannen. Thomas smiler. Hyggelig å hilse på deg. Jeg bor i nummer 402. De prater litt om været. Det snør ute. Thomas sier, velkommen til blokka. Viktige ord. En nabo. Betydning. En person som bor ved siden av deg. Eksempel. Min nabo er veldig stille og rolig. Å flytte. Å bytte hus eller leilighet. Vi skal flytte til en større leilighet snart. Å prate. Å snakke sammen. Uformelt. Jeg liker å prate med venner på telefon. En blokk. En stor bygning med mange leiligheter.
Jeg bor i en høy blokk i sentrum. Hos legen. Anna føler seg ikke bra. Hun er syk. Hun har vondt i hodet og i halsen. Anna ringer til legekontoret for å bestille en time. Du kan komme 2:00, sier resepsjonisten. Hos legen må Anna vente litt. Legen sjekker halsen hennes. Du har en forkjølelse, sier legen. Du må slappe av og drikke vann. Anna drar til apoteket for å kjøpe nesespray. Viktige ord. Syk. Betydning når kroppen ikke er frisk. Eksempel. Jeg kan ikke gå på jobb, jeg er syk. En time hos legen. En avtale om å møte noen. Jeg har time hos tannlegen i morgen. Vondt. Når noe gjør smerte. Jeg har vondt i magen. Et apotek. En butikk der du kjøper medisin. Er apoteket åpent i dag? Lunsjpause på jobben. Klokka er 11:30. Det er lunsjpause på jobben til Magnus. Alle kollegaene går til kantina. Magnus har med seg matpakke. Han spiser brødskiver med brunost. Magnus sitter sammen med sjefen sin. De snakker ikke om jobb. De snakker om helgen. Skal du på hytta i helgen? Spør sjefen. Ja, jeg gleder meg til å slappe av, svarer Magnus. Viktige ord. En kollega. Betydning. En person du jobber sammen med. Eksempel. Jeg har veldig hyggelige kollegaer. En matpakke. Mat du lager hjemme og tar med til lunsj. Nordmenn spiser ofte matpakke til lunsj. En sjef. Personen som bestemmer på jobben. Sjefen min er streng, men rettferdig. Å slappe av. Å gjøre ingenting og hvile. I kveld skal jeg bare slappe av på sofaen. En tur på biblioteket. Lise elsker å lese bøker. I dag går hun til biblioteket. Det er veldig stille der. Lise leter etter en bok om norsk historie. Hun finner den på en hylle. Hun vil også låne en film. Lise går til automaten. Hun bruker lånekortet sitt. Det er gratis å låne bøker. Hun gleder seg til å lese boken hjemme. Viktige ord. Stille. Betydning. Uten lyd. Ingen bråk. Eksempel. Elevene må være stille i klasserommet. Å låne. Å bruke noen stund og gi det tilbake senere. Kan jeg låne pennen din? Et lånekort. Et kort du trenger for å ta med bøker hjem. Jeg har mistet lånekortet mitt. Gratis. Det koster 0 kroner. Prøven er gratis for studenter. På treningssenteret. Peter vil bli sterk.
Han går på treningssenteret 3 ganger i uka. Først løper han litt for å bli varm. Etterpå løfter han vekter. Det er tungt. Peter blir veldig svett. Han drikker mye vann fra en flaske. Etter treningen tar han en dusj. Han føler seg frisk og glad. Viktige ord. Sterk. Betydning. Å ha mye muskler, kraft. Eksempel. Han er sterk og kan bære tunge ting. Å løfte. Å ta noe opp fra gulvet. Kan du hjelpe meg å løfte bordet? Svett. Vann på huden når du er varm. Jeg blir alltid svett når jeg løper. Frisk. Å ha god helse og ha energi. Jeg føler meg frisk etter en tur i skogen. Ny jakke. Nina trenger en ny jakke. Den gamle jakken er for liten. Hun går i en klesbutikk. Hun ser en fin, blå jakke. Kan jeg prøve denne? Spør Nina. Ja, prøverommet er der borte, sier damen i butikken. Nina tar på seg jakken. Den passer perfekt. Den er ikke for stor og ikke for liten. Nina kjøper jakken. Viktige ord. En klesbutikk. Betydning. En butikk som selger klær. Eksempel. Zara og H&M er populære klesbutikker. Å prøve. Å teste om klærne passer det. Jeg må prøve skoene før jeg kjøper dem. Et prøverom. Et lite rom i butikken der du skifter klær. Er det ledig i prøverommet? Å passe. Når størrelsen er riktig. Buksene passer ikke, de er for lange. En regnværsdag. I dag regner det. Himmelen er grå. Ole ser ut av vinduet. Han vil ikke gå ut, men han må på skolen. Han tar med seg en paraply. Han tar også på seg støvler. Ute er det veldig vått. Biler kjører forbi og lager vannsprut. Ole blir kald på nesen. Han gleder seg til å komme inn i varmen. Viktige ord. Å regne. Vann som faller fra himmelen. Det regner mye i Bergen. En paraply. En ting du holder over hodet når det regner. Jeg glemte paraplyen min på bussen. Våt. Når man har vann på seg. Håret mitt er vått etter dusjen. Varmen. Der det er varmt, inne. Kom inn i varmen og drikk kakao.